går på dyrevise. Ja, nå skal Kenneth gifte seg, nå flytter han ut av reiret. Men han kan komme hjem en kort tid han vil i leiren. Mor har gode mat til deg, gode saus helt uten løk. For det å gifte seg i dag, det er jo ingen spøk. Linda, hun er sikkert greie og kan sikkert matlage. Men det blir ikke det samme, så den mannen Kenneth er vant med, og han liker kaka. Ingen løk må Kenneth ha, får han det så går det ikke bra. For han er så nøben i løkveien at du skal ha takk. Rett og slett en suksess, det er lett å forstå. Født på solsiden.